President, 16. juni 2015 vedtok Stortinget enstemmig, sitat. Stortinget ber regjeringen gjennomføre en helhetlig og offentlig utredning, NOU, av palliasjonsfeltet med bredt sammensatt representasjon fra ulike fagmiljøer, og hvor barnepalliasjon er en del av arbeidet, sitat slutt. Når forventes det at dette utvalget settes ned og kan påbegynne sitt arbeid? Statsråd Høie. President, arbeidet med å følge opp Stortingets anmodning om å nedsette et utvalg som skal gjennomføre en helhetlig offentlig utredning er i prosess i Helse- og omsorgsdepartementet. Oppfølgingen av Stortingets vedtak har høy prioritet og vil gjennomført så raskt som det lar seg gjøre. Representant Reuter. President, både miljøet og en del av oss er litt urolig for tidsbruken her, og derfor vil jeg gjerne utfordre statsråden enda mer på tidsbruken. Er det realistisk å se for seg enn at dette utvalget blir satt ned og kommer i arbeid før, i hvert fall blir satt ned før sommeren? Statsråd Sanne. Takk, president. Det hjertet er fullt av renne moden over meg. Vi jobber nå veldig konkret med dette arbeidet, så vi kommer til å innfri dette vedtaket så raskt som mulig. Representant Reuter. President, jeg vet ikke om jeg skal være beroliget over svaret fra Høie eller ikke. Jeg var igjen til at det er store forventninger i miljøet og blant politikerne her på huset, om at dette arbeidet blir iverksatt raskt, og at det blir en bred og ordentlig representasjon fra de ulike miljøene. Det er jo heller ikke stikke under en stol, at det har vært visse komplikasjoner med dialogen, for eksempel mellom helsedirektoratet og en del av organisasjonene her. Kan statsråden også forsikre meg om at han følger, at det følges opp det med den brede representasjonen? Statsråd Høie. President, ja, vi jobber både med et veldig godt mandat, men også med en god sammensetning og bred sammensetning av dette utvalget. Nettopp for å følge opp det som er Stortingets ønske, og det er høy prioritert hos oss nå.